Og der er det, ja. Ja, alle tankestoppene er mål langt derifra. Det blir sandwich. Det blir sandwich. Ja, bare dukker for litt spenning. Det er Roy Tomberg som er i føringen her. Foran selv klever du. Så kommer alle på tredje og går forbi Morte Morgan Riis. Morgan Riis som ikke får bilen til å gå. Men det er Tomberg i føringen. Har du sett på en Tomberg? Fikk ikke med første omgang. Etter det har du en annen og en førsteplass. Og Kløvry har to tredjeplasser og et brutt. Ja, det med deg der, Anne. Kjell Kløverud.